Hallo og velkommen til dagens stream. Jeg ser ut som en bløt katt, og jeg har også på meg nattklærne mine, fordi jeg skal legge meg ganske kjapt etter streamen. Jeg skal opp klokka 6 i morgen. Jeg har SFO, så det jo gøy. Ja. Jeg tenker jeg skal spille Salt i dag. Jeg hadde egentlig ikke planlagt helt hva jeg skulle gjøre. Jeg var ferdig på jobb i 12-tida. Og etter det så spiste jeg, og så har jeg klart plan til sånn her 5:30, og så tok jeg meg et raskt bad. Ja, pakket jeg med noe mat. Her er jeg. Så jeg må ta et spill som tok kort tid å laste ned. Så da ble det Salt. Jeg vet ikke hvor morsomt det er å gjøre det alene, men vi får prøve litt. Hold på litt med det. Og blir det for kjedelig, så bytter vi til noe annet. Jeg vet ikke hva eventuelt, men jeg skal bare prøve å fluffe opp håret mitt litt. Jeg vet ikke om det funker. Jeg har også fått mikrofonstativet, men det står på bordet her framfor meg, men jeg har ikke fått tid til å sette skikkelig ihop, fordi det er jobb, planklipping, styr, rett og slett. Det er slitsomt å være voksen. Jeg har hatt jobb hver eneste dag denne uka. Oi, det har vært litt for hardt. Jeg har hatt jobb hver eneste dag denne uka, og jeg kjenner det på kroppen, for å si det sånn. Leggene mine svir, det kjennes ut som en breng. Så det gjør godt. Hjelper ikke at planen måtte kløppes. Så det er noe sånn. Jeg skal bare skrive på Discorden min at jeg streamer. Det har enda ikke kommet opp der varselmeldingen. For håp den kommer ganske snart. For jeg mistenker at jeg snakker med meg selv. Og det er jo koselig. Jeg vet ikke. Denne uka har vært lærer og assistent og vært mye på SFO. Har gjort noe artig. Jeg spilte basketball i går på SFO med en unge. Så det faktisk var ganske morsomt da. Jeg liker basketball. Jeg har en av mine beste minner ifra gym noensinne. Jeg var når vi spilte basketball. Fordi det var på videregående skole, og så sa læreren at ja, i dag så skal vi spille basketball. Og så kikket han litt rundt på oss, og så sa han: men noen av dere her er jo kanskje ikke like sporty som alle andre. Så hva om vi deler opp sånn at dem som er skikkelig sporty, dem får være på en side, og så får dem holde på med sitt. Og så får dere som synes at dere ikke er så veldig sporty, dere får bestemme selv. Dere får gå bort på det andre målet, og så får dere ha liksom ett inne og ett utelag. Og de gjorde vel det samme på det sportige laget. Jeg får selvfølgelig på det dårlige laget. Men jeg hadde det så artig. Fordi at jeg fikk faktisk ballen. Jeg fikk faktisk gjøre ting. Jeg fikk score mål. Alle sammen fikk lov til å være borte i ballen. Alle sammen fikk lov til å føle at de faktisk lærte noe og fikk gjort noe og var faktisk god og svett og klar når de var ferdige. Jeg likte det også veldig godt fordi at jeg fikk titelen «Den beste av de dårligste». Fordi at vi hadde oddetall, vi var oddetall, så en person måtte alltid være på utelaget. Og siden jeg var flinkest av de dårligste, så måtte jeg alltid være på utelaget, som var dem som liksom angrep målet. Målet. Heter det da? Jeg tror ikke det, når man spiller basketball. Men, det var veldig morsomt, fordi at vi følte alle sammen den mestringsfølelsen, og den er veldig viktig. I stedet for bare springe frem og tilbake og bare se på at andre spiller, liksom. Så, ja. Det var koselig. Så ja, jeg vet ikke, skal jeg sette her og snakke skit, helt til jeg ser noen dukke opp i chatten?
Det var litt sånn, jeg har ikke planlagt det streamen her så veldig godt, sånn som dere kanskje har skjønt. For egentlig skulle jeg streame i går, men i går når jeg kom hjem fra jobb, så var jeg så sliten at jeg pakket inn meg noe mat, og så la jeg ut på Instagram og Snap, eller tror jeg la ut på begge, eller la jeg bare på Snap? Jeg husker ikke helt. Jeg la ut i alle fall at jeg blir ikke noe stream i dag, jeg alt for sliten. Og så sovnet jeg, og jeg skulle egentlig sove 2 timer. Men jeg sov helt til klokka 12 på natta, så jeg steg bare opp og drakk litt vann, og så pusset tennene og gikk og la meg igjen. Jeg var helt skutt. Hadde en lang dag på jobb, og ja, dagen før der igjen var ganske lang. Så blir det når man har mye jobb. Uff, jeg kom opp på at jeg ikke har skrevet på Twitter at jeg streamer, men jeg vet ikke, det, jeg har en del følgere på Twitter, men jeg tror at de fleste er enten uaktiv eller sånne såkalte puppedama, som jeg kaller dem, folk som bare følger andre folk i håp om at de skal bli følt tilbake, og så kan de begynne å sende dem meldinger med skumle linker og sånne. Så det er jo fint. Oh my god, noen er i chatten. Hallo Marius, velkommen skal du være. Jeg har suttet her og snakket med meg selv. Jeg har vært veldig, veldig hensom. Så det er bra at du dukket opp. Sånn at jeg ikke må sitte her helt alene. Skal vi se? Der ja, ok. Jeg må bare sjekke at jeg skrev rett. Det er litt kleint å liksom legge ut meldinger på sosiale medier. Og så plutselig filmer han ut at, åh, søren, jeg skrev noe feil. Fun! Men det gikk bra da. Jeg skrev ikke feil. Så, jeg tenker jeg skal spille Rust. Nei, Rust, hører du? Jeg skal spille Salt! Jeg vet ikke hvorfor jeg har sagt, for jeg holdt på å skrive Rust inne på den der, for å velge kategori og sånne på Twitch, så holdt jeg på å skrive Rust i stedet for salt. Jeg vet ikke. Men selvfølgelig har du salt på jern, så ruster det jo. Så kanskje det er derfor. Jeg vet ikke. Det er jo 4 bokstaver. Jeg vet ikke. Jeg skal drekke litt juice. Fordi jeg er egentlig helt utslitt. Jeg prøver å late som at jeg er våken og livlig og alt sånt, men... Det var godt. Så ja. I dag har vi onsdags stream, så det er chill spelling. Hva har jeg kalt det? Chill stream. Så derfor så har jeg ikke orket å føne håret eller sminke meg noe særlig. Jeg klatter på noe mascara bare sånn her i full fart. Ja. Det blir bare oss to i dag, Marius. Jeg og du. Skal vi se. Jo, jeg har delt skjermen min. Det var salt. Jeg har ikke engang sett den midt på skjermen. Noe som jeg bruker å gjøre. Jeg tror vi prøver medium kvalitet. For om jeg husker rett, så er ikke spillet helt optimalt. Så får du si ifra hvordan lyden er da. Marius, ja, du er den eneste her. Bare sånn at spilllyden ikke overdøver meg, og sånn der type ting. Jeg vet ikke, det er ikke så mye lyd her da. Jeg har tydeligvis skrudd ned lyden litt tidligere. Vi får prøve sånn som det er nå. Og så tror jeg må ta en new game. Oh my god. Options bort med seg. Floatsam Wanderer. Kan jeg... Ok. Hildur. For så vidt så det litt kult ut da. Hildur. Ja. Jeg har ikke hardcore, fordi at... Jeg er noob. Hildur. Så ja. Dette er et overlevelsespill. På en måte.
Det press H to learn about controls. Ok. Skal jeg trykke på H? Åja, ok, det ble bare en sånn. Skal vi se. Interact E-sneak left control, sprint left shift, space. Ok. Da må jeg prøve. Vi springer litt. Vi kan hoppe litt. Det setter en fyr her. Vi gikk veldig, veldig smooth. Ser du ikke det? Hvorfor er kompisen din død? Kanskje jeg hvis jeg tar ting ifra han? Ok, du ble ikke sint. Greit. Kan jeg ta ting ifra kista di? Åja, jeg fikk ting. Hvor er... Ok, inventoret mitt er på tab. Det jo greit å veste. Kan jeg... Jeg er trøkt på dem. Og så... Den er der nå. Har jeg dem på meg når jeg har dem her? Vent. Hvis vi ser på... armor er på null. For den skulle gi to armor. Åja, vi får to. Det er som en noob. Greit. Og den kan vi legge på en. Crafting journal. Greit. Og så har vi a journal detailing the orders of a pirate captain. But I seem to have left my pickaxe laying around this island somewhere. I got no time to be looking for it though. Being an initiate, Captain Buffbeard has sent me on a mission to pillage and plunder as much as I can in the next few days. He says if I gather enough gold and valuables there, that he will consider letting me join his crew. With his order, I plan on visiting as many islands as I can and killing anyone that gets in my way. It is the pirate's way after all. The captain said that I was to look for him on an island with wood stumps and orange tinted grass when I had enough goods. I will hurry and complete this mission. Buffbeard is not a patient man. Wilt low. Ok, så han har en liten flåte her. Han har også en død person. Kanskje hvis jeg trykker på han? A mysterious figure. Åh, jeg trodde han var... Ah, det var han som var død som hadde boka. You're awake, I see. Hvem er du? It is not what one says, but what one does that defines them. And so the question remains, who will you be? You might be able to make a name for yourself on this land. There is a man that keeps a number of inns throughout the seas marked by beacons. Perhaps pay him a visit if you need some directions. Raft? The raft over there? That is not mine. You can take it. It looks like it needs repairs though. Okay. I wondered how long you would lay here. I was starting to think you wouldn't make it. Ok, så jeg har tydeligvis logget her og søvd. Not many travel to my island these days, and rarely do I let myself be known to those that do. Lucky for you, and lucky for the pirate lying by my campfire. You need some supplies. I suppose you can take what is in my chest and crates. Jeg har allerede tatt det i kista det. And whatever that pirate is carrying. Ok, tusen takk, mystisk person. Han har litt wood og en flint. Det er jo greit. Enda med wood og en coal. Har han noe inni her? Bare pute. Jeg tror også det er planten her. Puff!
Plant fibers. Ok, så vi må reparere den her. Press H to learn about saving. F5. Aha! Hello, Weeptail. For å henge litt her I dag, hva dette for et mineralspill? det heter salt. Jeg sa rett denne gangen. Det et merkelig spill hvor du ferder fra øy til øy, dreper pirater, gjør quester. Får deg fancy båter som du... det der. det jeg lurer på jo hvordan jeg reparerer den her da. 7 log og 2 plot. Ok. Vi får se om vi finner noe som gjør at vi kan... For jeg tror ikke vi kan hugge tre for han. Dette ikke Minecraft, liksom. For han her, jeg tror ikke han hadde noe øks. Da hadde ikke han heller. Ok, øks I puten sine. Så det kanskje noe her en eller annen plass på øya. Det C for Upcraft? Vent, vi har en bok. Hvor boka? Der ok. Ok. Vi trenger... Vi trenger ikke en pickaxe, vi trenger liksom en... Bruker den pickaxe på tre, kanskje, I det spillet her? En hardstone, en log. En flintstone, ikke en hardstone. Jeg kan ordne en klubbe. Hva om jeg har flint? Da kan jeg ordne den. Klubbe. For der kunne vi bare ordne pile. Jeg vet ikke, vi får utforske litt, for det ganske lenge siden. Her tror jeg hard. Nei, det var woodlog. Ok. Jeg tenkte det var hardwood, men jeg husker feil. Jeg har spilt det her et par timer, men jeg har spilt med andre folk. Her en sånn fancy stein, som du kan få fancy ting ifra. Du kan få ganske store skip I det spillet her. Så det ganske kult da. Men du må gjøre en del quests og sånne der type ting. Jeg tror ikke jeg får med noen stor båt I dag, men hvis jeg får reparert den tingen, så blir jeg fornøyd. Vi ser, var det ikke sånn at man kan plukke opp noen av de her? Nei, man må kanskje gjøre noe med dem. Hem. Eller så husker jeg... Jeg husker kanskje feil. Jeg vet ikke helt hvordan vi skal få tak I... Hva det sto for noe egentlig? Det sto... Hardstone. For vi kan jo prøve å ordne en... Eller kan vi, skal vi prøve å bruke sverdet vårt? Tror ikke det funker. Vi finner I alle fall masse logs. Oh my god. Vi fant en pickaxe. Og da kan vi... Høgg. Tre. Nei, ikke tre. Stein. Jeg tror jeg litt for trøtt, egentlig, for å spille. Jeg setter bare og snakker tull. Må vi finne de steinene vi gikk forbi, da. Her. Her det en, og så var det en oppå der. Det var en weak boulder. Vi tar den først. Puff. Vi fikk en stone block. Vent, kan vi gjøre mer med den her? Nei, ok.
Learn about hotkeys. Jeg tror ikke vi trenger det. Det blir for avansert. Det var... Der den. En rich boulder. Oh, yes. En hardstone... Vent. Hardstone ore. Vi trengte hardstone, var det ikke det? Ok, jeg tror vi kan ordne det. Ja, ok. Men vi trenger det akkurat nå, for vi har en. Er det mer stein her, kanskje? For vi trengte... Hva det var for å reparere båten? Det var made wood. Og... Var det noe klott eller noe sånt? Kan vi få noe ifra den her? Nei. Greit. Greit. Jeg tar den i stedet. Jeg tror vi har nok logs nå. Det er mulig også at jeg har gått feil vei. Bare så det er sagt. Ja. Men i så fall går vi rundt hele øya. Oh, her! Den! Den hadde en annen farge enn andre. Det var sånn det var. Her er båten. Håper det ikke kommer noe hai. Jeg er ganske sikker på at det ikke er noe hai. Tuklott. Eller? Åja, vi trykker på feil knapp. More... Ok. Tuklott. Så vi trenger mer plant fibers, da sikkert. Hvor leis får vi plant fibers? Jeg har ikke sett noen flere sånne planter som vi kunne plukke. Vet ikke. Hører dere noe lyd fra spillet forresten? For jeg tror til meg... Åja, jeg har skrudd ned lyden her, jeg. Nå ble det kanskje litt bedre. For meg i alle fall. Jeg hører litt sånn fuglekvettring og sånn her. Det er jo koselig. Der er det en stein. Den kan vi ta... Jeg tror ikke vi får klott til den, men... Topass, mener jeg. Ikke tapass. det skulle ha vært lyd, ja. Jeg hører så vidt noe sånn der føglekvittring, men kan hende jeg må skru opp lyden litt. Det kan hende jeg har skrudd ned lyden tidligere, for at jeg spilte det her med noen andre tidligere. Så gjør sånn i stedet. Oi. Det blir det kanskje litt bedre i alle fall. Skal vi si fiber på lente. For jeg trykker... Jeg kan liksom ikke huske å ha sett flere sånne. Jeg kan ikke høgne dem. Ser ikke ut som jeg kan høgne dem heller. Jeg finner jo enda litt sånn logs og sånn da, så det er jo plasser her jeg tydeligvis ikke har vært i. ja, traktorer er ganske bråkått opp til. Uff, hvordan farming sim er det du spiller? Jeg tror jeg har den farming sim 14 eller noe sånt. Hva i alle dager? Er det noe annet jeg skulle... Krafta, liksom. Jeg tror ikke det. For jeg fikk jo bare en sånn plante, liksom. Kanskje vi ikke kommer oss ifra det jeg gjør. Åh, det er veldig flaut. Nei, vi skal komme oss bort herifra, og vi så må svømme herifra, så det går bra.
Kanskje. Det jeg lurer litt på at vi trenger to klott. Men vi trenger tre fibers for hver klott. Jeg ser det i øyet borti der, men... Det kan jo ikke være meningen at vi skal svømme til en annen øy. Det er i så fall meget, meget merkelig. Og jeg tviler på at man kan bruke den bambus... Vi kan ordne det til bambuspåler. Greit. Da må vi lete etter bambuspåler som ikke ser ut som de andre bambuspålene. Da har vi lært noe nytt i dag. Vi må plukke ut dem som ikke ser ut som de andre. Og gjøre dem om til klott. Skal vi se, der er det ikke en. Måten du springer og går i spillet her føles litt som at du er på glattisen. Du bare sklir rundt omkring. Men, det er noe sånn. Det går bra det. Vi ser da. Vi finner liksom ikke noe særlig bambus eller. som er plukkbar. Fordi de her kan man ikke plukke. De må ha litt annen farge på seg. Ok, vi er her igjen. Men det går bra. Der nede er det ikke så mye, så vi går opp hit igjen. Har den spånet inn igjen? Jeg er ganske sikker på at jeg har gått akkurat her tidligere. Kanskje. Kan jo hende... Jeg vet ikke om ressurser og sånt spånet inn etter hvert. Jeg har faktisk null anelse. Men var det ikke noe bambus? Jeg vet også at når du blir flink i en spille her, så kan du ta og skyte føgler. Det er veldig artig. Jeg tror ikke det er haia i det spillet her, som ikke har lagt det til siden av siste spilte. Du kan fesk da. Men jeg tror ikke det er sånn feska du liksom ser. Om jeg husker rett. Jeg finner ikke noe med bambus, da. Jeg finner en hel haug tre. Så det her er litt smålig irriterende. Den må spåne inn. Jeg finner tre overalt. Men en sånn bambuspåle som jeg vil ha. Nope. Sånn tull. Må da skjønne. Jeg begynner å lure. Kanskje de ikke trenger å være annerledes. Men det ser sånn ut. Japp. Det er jo litt irriterende, ass. Det er noe, hvis det her liksom har vært en video, så har det noe kunne jeg liksom bare sprunget rundt uten å ha sagt noe. Og så bare klepp bort den tiden jeg brukte på å springe rundt, og leite etter en bambuspåle. I stedet så får dere være med på hele prosessen, hvor jeg springer rundt. Som en tulling, som jeg ikke skjønner noen ting. Sukk. Vi ser. Mens pålene, kan jo hende at den ene pålene vi har plukket ved å spåne frem igjen da. Vi kan jo håpe. Ellers så er det en plass på det øyet her vi ikke har vært, men jeg er ganske sikker på at jeg har fått det og sett ganske mye her da. Vi kommer oss opp her. Og det er bra. Vi se, for det har vi jo vært tidligere. Jeg så det var en stokk der, men jeg nekte å fære å hente den. For nå er jeg irritert. Og det lover jo godt. Jeg er allerede irritert på den første øya.
Hallo, Firefox. Jeg spiller Salt, som et slags survival-spill, ting-tang. Eller vi har I alle fall en koselig plass å være, da. Med en død pirat og så en, en mystisk figur. Så det jo koselig. Kanskje han kan hjelpe oss? Jeg tror ikke det. Discuss. Nei. Det ikke noe jeg kan ikke bytte noe med han. Ikke som jeg ser I alle fall. Kan vi... vi kan... Vent, kunne vi... Jo, her kan vi rest. Jeg vet ikke hvor mye det koster. Jeg tror ikke det sånn superdyrt. Det på Steam. Rest until sunrise. 11 timer senere. Oh, shit! Det fordi jeg også humla på vinduet mitt. på utsida, da. Ok. Den flotte båten vår hadde tydeligvis veldig morsomt. Så det jo fint. Bra noen har det morsomt. Neida. Men altså, jeg ganske sikker på at jeg har sett på alt som på øya her. Og jeg finner ikke noe mer bambuspåla. Eller jeg finner veldig mange bambuspåla, men ikke sånne jeg kan høste. Og finner ikke mer sånne fiberplanter. Finner veldig masse logs da. Så det jo koselig. Men det kanskje noe annet man kan... Det kan jo ikke være noe annet man kan bruke for å ordne til fibers, liksom. Stone mounting plate. Jeg tror det for å liksom pimpe opp båten din. Når du en gang får en båt som verdt å pimpe opp, men det noe så. Wood. De må spawn på nytt igjen. Vi må ha vært her før. Vent! Det lager lyd når jeg hugger på den her. Så vi skal se hva som skjer når den ramler ned. Hvis den ramler ned. Åh, jeg må faktisk trykke. Vent! Det sånn lyd her også. Kanskje ikke var noe veldig bra likevel. Kanskje du ikke kan hugge ned et tre med en pickaxe. Hører bare museklikkene. Ja, jeg vet. Ok, jeg tror ikke det var noe man kan gjøre med det treet der. Selv om det ordnet lyder. Eller museklikk. Det var det eneste dere hørte. Så... I alle dager. Skal jeg svømme til det øya bortpå her? Jeg begynner å bli litt opprådd. Jeg synes det veldig rart at den første øya skal være så umulig. Det kan jo selvfølgelig være at det ting jeg ikke husker. Men sånn som de plantene her kan man jo ikke plukke. Nope. Hva skjer hvis jeg prøver å drepe den mystiske figuren? Eller kan jeg høgne sånn som det her til han? Jeg tror ikke det. For å være helt ærlig. Kan jeg plukke løv? Nope. For jeg rimelig sikker på at man ikke kan høgge ned tre. La oss bare save først. Ah, ja, ok. Den udødelig. Greit. Vi har plukket opp alt her. Virkelig? Vi så jo det siste her I sted. Jeg plukket jo opp ting herifra. Jeg fant et
flagg. Da, da, da. Må markere at jeg har vært her. Ok. Sorry, folkens. Oh my god, jeg har en fancy båt. Ok. Vi må race. Sail. Oh, ha det bra! Oh. Jeg har aldri styrt en båt i det her spillet før. For så vidt. Det er ganske greit at roret vårt er oppe, for vi er på rett vei. Så, tror jeg i alle fall. Ja da. Tror dere vi treffer land? Tror dere det kommer noe haj? Jeg tror vi også fikk en torch holder. Kan vi plassere den liksom her sånn? Sånn. For da kan vi putte en torch der. Jeg vet ikke helt hvordan vi ordner en torch, men... Bue? Det kan jo være greit å ha oss en bue, da. Og noen pile. Jeg litt spent på hva som kommer til å skje på det øyet her. For det kan være pirater. Det kan være mye rart. Så den på to, den på tre. Hva er det her? Heal. Du kan ha den på fire. Det ser ut som at det kanskje er et bygg oppå toppen der. Ser dere det? Det ser litt ut som et tårn, men jeg kan ta feil. Hallo, Tedro! Jeg spiller Salt. Det er et slags survival-spill hvor du utforsker øyet. Jeg har vært der bortpå og rotet rundt i mer som en liten evighet. Og nå er jeg på tur til den øya hvor det forhåpentligvis er pirater. For så vidt vi har en sånn bok som forklarer oss. Skal vi se... Torch, log og coal. Åja, vi må trykke. What? Jeg følte jeg hadde opp boka. Ja, jeg hadde opp boka. Pepper. Åja. Jeg skjønte den ikke først, men jeg skjønte den nå. Hvor er torchene hen da? Der er den. Oi. Sånn. Dette da, håper jeg ikke båten min tar fyr. Det har vært litt flaut. Det er et bygg der. Så bra. Det liker vi. Det gikk litt... Det var noen som knaket i huset mitt. Det gikk litt tregt det her da, men det går bra. Det er derfor det er veldig lurt å ha med seg venner når man spiller det her. Men... jeg har ikke noen venner. Snufs. Samboeren min er veldig glad i det spillet her. Men han er ikke her akkurat nå. Så da... det er en hjort der! Tror dere vi får i oppgave å drepe hjort? For det tror jeg jeg... Jeg ser i alle fall to hjort her. Jeg ser også stein. Jeg ser ikke noen pirater i alle fall. Så det er jo greit. Skal vi prøve å styre litt igjen? Kanskje.
Feil vei. Det litt vanskelig å ikke kunne se hvor man liksom... Sånn. Blir du liggende her, båt? Jeg håper virkelig det. Ser det ut som at den drar sin vei? Jeg er litt bekymret. Jeg blir nok... det er nok slemme pirater. Oh, hei hjorten. Du var der, ja. Men det har vært greit å møte på ham, fordi det er ganske morsomt å slåss med masse pirater. Selv om det kan være ganske vanskelig også. Åh, oh, shit. Ok, så jeg må drape 3 deers. Vi har pile, litt forskjellig. Bling! Huntsman resides in Jungle Island, might be interested in this, a dusty journal. It's been quite some time now since I sang a melody or played a tune. I think maybe it's time to pass on the torch. If anyone finds this and wishes to take up the art of song, bring it to a nearby inn. I will be there waiting. The composer. Some deer are attracted to this smell. Oh, nice. Jeg har lyst til å lukte som en hjort. Ser jeg noe gjort herifra? Nei. Jeg har ikke lyst til å ramme ned her. Ok, greit. Hei, hei! Hvordan er det å skyte? Jeg husker ikke hvordan jeg skyter. Må man putte på pilen? Var det noe sånt? Åh, shoot! Hvordan hadde man skjøtt? Jeg vet ikke hvordan jeg skjøtt. Skal vi se, det var HF her... Vi ser combat. Eller controls, kanskje. Hold left mouse button. Det var jo det jeg gjorde. Ok. La oss... Det er en bak her. Jeg vet! Skal jeg google? Det er sikkert noe... Det første som dukket opp når jeg skrev Salt Game How to Shoot Bow er How to Shoot the... Bla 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 bow. Noen som er irritert, tydeligvis. Left mouse button. Det var jo det jeg gjorde. Den blir skutt i! Ok. Jeg tror hjorten får den her veien. Kanskje? Jeg sprang litt rundt omkring.
kanskje vi til og med traff henne da. Nei, jeg tviler på det. Jeg tviler på det. Sten eller hjort? Jeg tror det en sten. Hva slags sten det her? Okay. Worm collected. Åh, mann. Jeg har mat. Ok, det en hjort her oppe. Det et äpple her oppe. Her tingen. Skal jeg sikte liksom med pila, eller den der prikken jeg har i møten? Ok, pila. Oh my god. Dette kommer til å ta 100 år. Vi kommer ikke til å drepe noen pirater i dag. Det kan jeg være sikker på. Det nesten så jeg vurderer å bare springe rundt med et sverd. Og prøve å drepe dere teite skapningene. Tror jeg traff noe. Det bommet jeg. Nei, ikke spring så fort. Jeg har bare tenkt å dra. Ok, greit. Jeg sprang ikke så langt. Det går bra. Jeg er ikke her, jeg lover. Jeg må opp på en haugen her for å kunne skyte. Tom for pile. Nei, jeg har ei. Hvorfor vil ikke den på buen min? Eller jeg trykker på feil ting nå. Ok, craft. Ok, det her ikke den jeg skadet i stedet. Ok. Vi sniker oss. Kom igjen. Vi klarer det her. Det er kanskje dritvanskelig å treffe, men vi lukter i alle fall godt nå. Og sånn går det dagene. Nei, ikke land. Jeg tror jeg bommet helt på den. Jeg er nå tom for pile. Skal jeg gå over til sverdet? Jeg tror det. De synes jo at jeg lukter godt nå. Hvis jeg bare står i ro, begynner de å komme til meg. La oss prøve det. Den der er i alle fall sånn halvveis på tur bort til meg. Så jeg bare står her og later som jeg er snill. Jeg er en snill hjort. Så får vi se hva som skjer. Jeg står klar til å springe nå. Se, han lukter. Nå er du søt. Ja, du er så søt. Hei, hei. Hei, hei. Ja, du er så fin at. Ah, bomma! Kom igjen. Spring deg fast i et fjell. Ah, han kan klatre i fjell. Teite hjort. Hvorfor springer du? Jeg lukter jo godt. Jeg lukter som hjort. Ja. Det er den. Jeg vet ikke om det er noe vits å springe etter dem heller, så. La oss prøve å snike oss bort hen. Og så brenner han. Med fakkeren vår. Shhh.
Det skader jo nesten ingenting. Det var så bitte, bitte liten ting. Hei, The Red-Eyed Knight. Velkommen skal du være. Jeg setter bare og bannes over hjort, egentlig. Vi fikk 5 piler ifra dere kasten oppe her. Hvordan i alle dager mener de at vi skal drepe hjort med så lite piler? For det ikke noe mer her. Vi har enda 3 hjort igjen. Short bow. Akkurat likens. Vi har en mark da. Så det jo fint. Vi ser om vi finner noen stein så vi kan få mer flint, kanskje. Teite hjort. Bare spring din vei. Her er den plante da. Puff. Jeg lurer på om det var en stein her borte, eller så jeg helt feil. Haha! En weak boulder. Kanskje en hjort kommer bort og slikker deg i armhølet. Jeg håper det. Det har vært veldig greit. Den ene der virket jo veldig, veldig ivrig da, kan man vel si. Men det hjelper ikke det når jeg ikke har noen piler å skyte på ham. Jeg håper virkelig ikke de healer seg. For da blir jeg sur. For jeg trenger litt tid på meg. Skal vi se da. Ser ikke noe stein her borte. Ser at det har gått en hjort her. Har den sprang i den veien? Greit. Det blir nå å bli natt. Så ja, det her er et irriterende spill. Båten vår har også tydeligvis gått på grunn av. Hvis det kan kalles en båt. Men det går bra. Det er bedre det enn at den færer fra oss, tenker jeg. Det er kanskje flo og fjære her. Jeg tror det. For jeg tror ikke den var så utstekkende tidligere, den biten til å lande her bortpå. Weak boulder. Kom igjen. Flint! Jeg vil ha flint. Jeg vil ikke ha stone block. Hva skal med en stone block, liksom? Man er noe ødelegger ryggen min. Der ja, flint! Da får vi til 10 piler. Hvis vi treffer på i alle fall et par av dem. Så det blir greit. Vi kan vel ikke ordne den? Nei, greit. Det var kanskje ikke så lurt å bruke alt på piler. Men den hjorten der. Black deer, stod det der. Vet ikke. Han tok i alle fall ikke noe skade. Nå blir det litt mørkt her da, folkens. Beklager det. Men skal vi se, for det var ikke noe bål oppe i det huset. Kanskje jeg ikke skulle ha brukt alt til å lage pile. Kanskje jeg skulle ordne en båt. Nei, en båt, hører du. Sånn. Black deer. Var det ikke vanlige deers der vi skal ut på ysta? For det var jo ikke dem vi skjøt på i sted.
Det var det jeg tenkte på. Her bortpå det en vi har skuttet på. Vi drepte den! Oh my god! Vi fikk til og med Deer Guts. Ok. Søren, har jeg vært redd? Ok. Hvor langt du skulle springe da? Det er jo langt borte i hyttigheten, jo. Ok. Jeg følger bare pilen. La oss snikke. Ok, han er der. Oh my god, jeg drepte en til. Jeg er en morder. Og jeg liker det. Nå trenger vi bare den der bort på. Så er vi faktisk i mål. Da kan vi finne ut hva som er i deres store, spennende kista. Jeg tror i alle fall det er den. Hvis det ikke er en black deer. For jeg skal ut på en her i sted. Ikke spring din vei. Jeg kan bare drepe deg. Ok. La oss springe denne veien. Jeg prøver i alle fall. Fordi jeg vil ikke plage den som er der bortpå. I tilfelle den liksom trigger den andre til å springe enda lengre. Vi er tom for pile igjen. For jeg tror den ene pila som er der er liksom bare sånn... Nei, vi har ei! Åh... Oh. Vi hadde vist flere piler. Alle dager. Ok. La oss springe litt. Vi trenger bare å skyte en gang til, tror jeg. Så er vi i mål. Og huset knaker. Og jeg ble litt skremt. Så er vi bomma. Jeg er ikke her, bare slapp av. Han må få lov til å rose litt, ok? Sånn at han står i ro, sånn at vi kanskje får til å skyte på ham. Tror ikke det er lyd fra spillet? Jeg skal se på det etterpå. Jeg skal bare drepe det hjorten her først. For det er litt lav lyd den jo, men... Han står med rumpa til. Helgeland. Der! A chest unlocks nearby. Det er jo et board der borte. Oh! Det er nok pirater. Det må vi huske på. Tror vi skal save først, i tilfelle alt krasjer når jeg gjør sånn her. Vi kan gjøre sånn på spell, og så kan vi gjøre sånn på master. Hører dere noe nå? Jeg tror det. Hvis ikke, så beklager jeg. Ok, så vi fær å sjekke kista, og så tror vi fær dit bort. Eller var det... Nei, det var der vi kom ifra. Søren. Oh, shit. Takk, takk for beskjeden. Så havnet jeg her, av alle ting. Jeg tror det var der vi kom ifra. Der vi begynte. Ok, da har vi drept tre hjort. Det var ikke fort gjort, akkurat. Hehehehe.
Men vi fikk det til. Egentlig skulle vi ha hatt litt mer... Jeg håper at det er masse ting med det her. Hunter token. A sea collector might be interested in this. Hardwood log. Og... en hatt! Oh my god! Jeg har 9 armor. Og health regen, tenkte jeg å si. Fikk ikke noe mye pile da. Har vi bare en pile igjen? Jeg vet ikke. Vi har også nøkler. Vi har en bronze chest key. Jeg tror vi også må putte et flagg på dere øyet her, slik at vi vet at vi har vært der tidligere. Vent, har vi også et kart? Eller har vi ikke fått det enda? Jeg tror ikke det. Nei. Ok. For jeg tror det er noe sånn at man... at man kan ordne til kart i det spillet her, men jeg tror jeg kanskje må møte en mapmaker eller noe sånt. Der bortpå er det noe lyst, men er det bare sånn stjerner? Og jeg tror det er bare stjerner. Der bortpå har vi vært før. Jeg vet ikke om det er så lurt å bare fære ut liksom på havet. Og hvis vi gjør sånn, så dytter vi båten. Bitte litt. Sakte, men sikkert. Plopp, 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 plopp. Å, herlighet. Ok, flyter nå båten. Ok. Og så skal vi... må tenke, vi skal ha den her... hit. Så, sånn. Nei! Feil vei! Feil vei! Det var kanskje jeg som tok feil vei når jeg tenker meg om. Jeg hater virkelig å styre med det her. Det er så lite sånn, logisk. Nå er det en helt feil vei. Ok, det vi kan gjøre, om jeg husker rett, er at vi fær inn her, finn båt. Dette da. Så plasserer vi den sånn. Så slipper vi dere styre. Sånn. For jeg vet borti der, å Gud, båten vår snur seg. Det var en øy... der borte, tror jeg. Så vi kan... Vi kommer til å krasje på land. Det er jeg ganske sikker på. Ok, vi gjør sånn. Her er problemet da. Jeg kan ikke se fremover samtidig som jeg gjør det her. Å, Gud. Det er nesten så jeg bare vurderer å svømme selv. Jeg hater båter, Jesper. Men jeg har liksom sett folk stå sånn her, og så kjører dem. Så jeg skjønner ikke, men jeg får det liksom ikke helt til. La meg prøve igjen. Jeg skal bli god i det spillet her, så. Jeg lover. Bare gi meg litt tid. Egentlig bør jeg ikke love å bli flink i det spillet her, da. Jeg
For nå, sant, hvis jeg skal ha den sånn, så bør den svinge litt dit bort, men... Jo, ja. Ok. Det kan stå sånn her. Og jeg får faktisk til det. Oh my god. Nå skjønner jeg hvordan de fikk det til. De nuba ikke like hardt som meg. Det var sånn de gjorde det. Ok, så her har vi vært. Jeg ser til og med et lite antydning til det flagget vi puttet opp. Jeg sier vi, men det var egentlig meg. Jeg har sett på en britisk podcast det siste, og han som har den podcasten, som er liksom hovedpersonen der, eller hva man kan si, han har en veldig interessant dialekt. Så han bruker å si we i stedet for liksom I. Så han minner meg litt om Smeagol. Så det er jo koselig. Så jeg er ganske sikker på at det var ei sånn der borti. Vi får se. Kanskje finner vi bare masse hav. Å nei, vi svinger. Men det klør sånn. Hvorfor funker det ikke med en O på den her? Der, ok, greit, takk. Det var ei øy her, så. Skal vi prøve å komme oss dit? Vet ikke hva slags type øy det er. Det har vært greit å følge en sånn som driver å bytte ting også. Tingen er at de er litt enklere å finne på natta, fordi at de har som oftest bål. Jeg vet ikke helt hva slags øy det her kan være. Kanskje det bare er en random øy, hvor det ikke er noen ting. Kanskje er det masse pirater. Jeg ser liksom en sånn stor klump, men jeg klarer ikke helt å liksom si noe på hva det kan være. Det ser ut som et gigantisk egg, for alt jeg vet. Kanskje bare en stor stein? Kanskje? Det ser ut som en stor stein, ja. Ok, vi har krasjet på land. La oss hoppe. Dette er nok den største øya jeg har funnet. Det var en stor stein. Flere store steiner. One torn wine, tenkte jeg å si. Kan vi... Jeg tror ikke pickaxen vår er så bra nok. Så ser det sånn. Her er en litt mindre stein. Den kan vi ta. Ja, nå er vi først er her. Hvorfor ikke? Jeg vet ikke hva vi kan bruke dem her, men noe må vi jo kunne bruke dem til. Så det er spørsmålet om vi skal fære den veien, fordi at der er den øya vi kommer fra nå. Tviler på at dere kan se den. Der bortpå begynte vi. Det er øy, det er sånn, tror jeg. Selv om dere sikkert ikke ser den. Sånn. Jeg bare gjør sånn her med båten, så er det litt enklere for meg selv. Da slipper jeg liksom å bare bal. Ok, så der er det en øy. Det er ikke så enkelt å sikte likevel, men jeg tror hvis jeg bare holder den sånn, så kommer vi sånn, kanskje, dit en gang. Jeg ser lys. Er det pirater, eller er det noen vi har lyst til å møte på? Jeg vet ikke om jeg er flink nok enda til å drepe pirater, så. Vi får se.
Vi fær forbi, og hvis vi ser at det pirater, så... Jeg vet ikke. Jeg ikke så sterk. Jeg har bare første begynnersverde, liksom. Og om jeg husker rett, så det ikke sånn at fiendene liksom leveler opp med deg. Jeg tror du liksom må level opp til dem. Mysterieboksene mine har kommet, og jeg betalte 8000 og fikk gjenstander for 11000 pluss. Det var masse utrolig kult hjem. Ah, så bra da. Oh shit! Jeg gjorde noe jeg ikke skulle gjøre. Det er definitivt pirater på øya her. Skal vi prøve? Altså... Hva det verste som skjer? At jeg ikke kommer å komme i land... Kommer til å komme i land en gang. For at jeg så noob til å kjøre båt. Der var jeg. Ser i alle fall en pirat bort på der. Jeg så død, jeg ikke det. Jeg tror ikke jeg prøver meg på noe bue, for å si det sånn. Gud, han har ei øks. Oh, det en til der. Ok, hvis vi klarer å ta en og en. Kanskje hvis jeg snik. Kanskje vi klarer å drepe han uten at han legger merke til at vi kommer en gang. Oh shit. Come on! Dø! Din blonde fyr. Ok, men det fungerte ganske bra. Eneste at... Oh shit! Hei! Var det broren din jeg drept i sted? Jeg bare plukker opp alt det de har. Ni pirater igjen! Åh... Det god. Jeg vet ikke om vi skal... Vente opp i dag, det er kanskje ikke så... Åh, det var en hjort. Ok, greit. Skal vi heal litt mer? Jeg tror det. Her er tingen at hvis vi får til liksom å få tak i mer healing potions, så kan vi få til å drepe alle ni. Men... Thank you. Han hadde også en støvel. Den vil jeg ha. Hadde han noe mer healing eller noe sånt? Vel, han har, vet ikke, mat og sånt. Det vent litt, har vi... Ah, vi har ikke spist! Noob, Hilde. Noob. Nå ble det plutselig en helt annen verden, det her. Skal vi ta og se? Jeg føler faktisk at det her går bra. Merkelig nå. Hva hadde han gjort? Greit.
Nå det 8-1. Skal vi ta og vente til det blir dag? Vet ikke, det kanskje... Jo, for deres del så tar det og venter. 0 timer senere, ok. Fordi da ser dere litt bedre. Jeg vet ikke, kanskje er det vanskeligere for meg å snike meg mot piratene når det er dag. Det var det jeg tenkte på, men vi får se. I verste fall så dør vi. Og i beste fall så dør de. Så får vi masse lut. Kom, piraten. Kom, jenta, kom, gutt. Vet ikke hvorfor jeg begynte å tenke på den der blåne-sangen, ikke det? Kom, blåne. Ja, det høres rett ut. Hvor er piraten? Ok, her er det ennå et bål. De bruker... Der er det en. Jeg trodde først han var naken. Men nei. Uten mat og drikke duger helten ikke. Jeg er jo en helt da. Jeg dreper masse pirater. De er jo bare slem. Jeg er ikke her. Jeg lover. Dø. Han er rask å snuse rundt da, det skal han ha. Han er død, lel. Thank you. Ok. Ingen flere pirater her. Jeg tar kystveien først, tenkte jeg å si. Der bortpå er det en. Jeg ser den. Og det er enda en der. Jeg liker ikke helt når de er samlet. Forbi det to... jeg ser 4 pirater på denne siden. Jeg tror kanskje han... Der bortpå, han som står og speider ut mot havet og er en pirat, konge, eller noe sånt. For det liker jeg ikke. Jeg tok å save, fordi jeg er i pyse. Og det er her vi var i sted. Ja, ok, greit. Men vi skal ha flere igjen, for da... Vi vet hvor det er 4 stykker nå. Så går den her veien. Kanskje vi møter på noen som er enslig. Og som ønsker seg en venn. Sånn i alle dager så jeg ikke han. Jeg tror han ble irritert med noen flue, for han bare liksom slenger løs med armene sine. En coin! Og det er alt du hadde. Du fortjente å dø. Gir meg ikke god lut en gang, liksom. Det er dårlig, altså. Jeg tror også jeg har fått liksom sånn der oppskrift på, jeg tror det stod seilbåt. Ok, han har hørt meg allerede. Kom igjen! Dø, din stygge ting. Thank you! Next! Jeg har forstått ikke så god helse. Regen helsa vår etter hvert, kanskje? Vi har en muffins! Vi har også en sånn. Vi kan ikke spise mark. Det jeg lurer på. Skal bare se at det ikke er noen pirater i nærheten. Vi kan faktisk ordne healing potions. Litt klank i denne mekanikken. For å ordne til ting. Men, hva kan denne gjøre da?
Night Vigor. Vet ikke hva den gjør, men ok. Skal vi satse på at det går greit og ikke heal? Jeg lurer på om det fire stykker igjen her bortpå. Jeg litt usikker, men jeg tror det var her bortpå. Det var en stor stein. Jeg tror ikke vi kan snike oss på han der. Med tanke på at han står med trynet mot oss. Men han snudde seg. Hei Sigurd! Velkommen! Skal du være? Jeg driver og dreper pirater i Salt. Åh, det er pirater jeg er bortpå. Jeg tror det er sjefen selv. Han er kanskje på vei hit bort. Vi håper det går bra. Thank you. Ok, sjefen selv så ikke at vi drept hans beste ansatte, tenkte jeg å si. Da er det to vanlige igjen, tror jeg. Og en piratsjef. Kan vi få han her litt lenger hit? Det har vært fint. Litt lenger. Kom igjen. Kom igjen, din blonde ting. Prøv å ikke være for slem. Jeg vil ikke gå for nært han, fordi at jeg må ta han en mot en. Ok, men jeg tror det går greit å gjøre sånn. Kom igjen. Du! Jeg fikk et äpple. Hurra! Ok, vi har to igjen. Vi har piratkongen selv. Eller piratsjefen. Jeg er alt for mett. Ok, greit. Skal vi prøve oss på piratkongen? Å, søren. De er alt for nært. Jeg kjemper om å kjempe mot begge to samtidig. Det har jeg ikke lyst til. Kom, ja. Kom litt hit bort. Og så kan han der, som står og vifter, gå dit bort. Det har vært perfekt. Det kan gjøre at jeg sniker meg rundt, og så tar jeg han der først. Jeg sier snik, men jeg springer. Jeg er ganske sikker på at det er bare to igjen nå. Så jeg føler meg noenlunde trygg, egentlig. Eneste problemet er at jeg har ikke lyst på en situasjon hvor det er to mot en. For jeg har ikke det beste utstyret. Sånn der. Jeg er ikke så sterk ennå. Ok. Shit, det er flere. Tre igjen. Ok. Ikke se meg. Jeg er ikke her, jeg lover. Snu deg rundt. Han kan for så vidt komme hit. Jeg vet ikke om han liksom kan blokke. Men det går bra. Ok. Nå er spørsmålet. Skal vi ta han der først, og så kongen til slutt. Eller kaptein, eller whatever. Ja. Jeg tror det. Det var egentlig ikke et spørsmål en gang. Jeg bare latet som at det var et spørsmål. For å late som at jeg tenker når jeg spiller. Noe jeg for så vidt gjør også. Men det gikk ikke så veldig mye, kanskje.
Ser også ut som en hel... Åh, han la merke til oss. Ok, greit. Fire gull. Ok, vi healer. You feel better. Det er bra jeg endelig føler meg bra, da. Eller bedre, i alle fall. Ok, vi går bare rett på. Pirate. Oh, shit, hvorfor har jeg ikke... Jeg hadde ikke sverdet mitt fremme. Kartograf. Oh, kanskje få et kart av han? Jeg tror i alle fall han dør før meg, så... Yay! La oss lute han før han forsvinner. Oh, se her! Map to Sea Collector! Vi fikk også en sekskant. Noe som er veldig, veldig greit. Hvor var den kista? Den var... Hier borti? Spørsmålstegn? Eller var den her? For det var en plass hvor det var to bål. Det var ikke her. hvor det var i kiste, liksom. At med det nederste bålet. Tror jeg, i alle fall. Her er den gjort. Jeg orker ikke å kaste bort piler og styr og stell på det hjorten der, altså. Her vet du. Fancy loot. Vi får sikkert en gull. Oh! Pirate tunic. En pirate token. Nice. La oss ta på oss tunikene våre. Kan vi se oss selv? Jeg vet ikke hvordan man eventuelt gjør det. Der! Oh my god, så vakker vi er. Jeg skulle gjerne likt å forandre og trynne ned, da. Det var ikke så veldig pent, egentlig. Men jeg vet ikke hvordan. Ok. Så jeg tror... At vi begynte på den øya, og så har vi vært på den øya. Men det er en øy her bortpå. Jeg tror ikke jeg har vært der. Jeg vet ikke, vi fikk også et kart. En sekskant. Jeg vet ikke helt hvordan vi bruker en sekskant i å spille her. Hvordan hadde jeg fjernet ting fra den der da? Ok, jeg kan lære. Greit. Jeg husker ikke hvordan jeg fjerner liksom, sånne faste plasser for ting. 8. Your location. 2 west, 2 north. Ok. Vi ser på kartet her da. Hvordan får jeg frem det? Jeg trykk her, kanskje? Nei, det står her. The map shows an island at location 7 west, 7 north. Så jeg må mer vest og mer nord. Ok, la oss finne den flotte båten vår. Tror ikke hva som skjer hvis vi liksom ferd til bunnen. Tror ikke det går. Ok, jeg vil bare ferd rett frem for å se... om lokasjonen vår forandrer seg. Pluss den øya der ser litt kul ut. Tror ikke det er den vi eventuelt skal til da, men... vi kan da shoppe litt, se litt. One west. Var vi ikke to west i sted? Da drar vi i så fall feil vei. 7 vest, 7 nord. Ok. Tror dere det der er en vulkan?
Jeg vet ikke. Jeg nysgjerrig, så vi ferdig, selv om det feil vei. Ikke det logisk, så vet ikke jeg. Og det tar litt tid. Å kjøre en liten båt. Vi helt på feil vei. Sånn. Tingen er jo at bølger og vind og sånn der faktisk, jeg tror det har en slags funksjon. Så selv om du styrer rett, så trenger det ikke å bli rett. Pluss jeg suger jo styr da, så. Jeg har vært flinkere da, enn det jeg var til å begynne med. Dem som var her til å begynne med husker at jeg krasjet i den øya jeg kom ifra. Opp til flere ganger. Så, ja. Helt perfekt gikk det. Så det. Man kan da feske det spillet her. Det er ikke en vulkan, det er faktisk. Faktisk. Der er det et hus! La oss ferdig hit. Kanskje det er et inn? Jeg tror det. Ser litt sånn ut. Men jeg vet ikke. For jeg tror det er tårnet, det er det der hjorteøyene. Der du må fære og drepe hjort, og det... Jeg skal ta den dårlige vitsen min igjen. Det var ikke fort gjort. Jeg skammer meg litt. Men, ja, nei. Jeg tror ikke vi har vært på en øy som har sånn her hus tidligere. Så det er jo spennende. Come on! Det går litt rett. Se fugl. Jeg tror vi også skal svinge litt. Så vi krasjer rett inn i øya. For det er jo fint. Du må se det rundt jorda, sånn at du har bevis på at den er rund. Men altså, hva det beviser om jeg liksom finner det ut i det spillet her da? Fordi at det her er jo ikke den ekte verden. Jeg tror ikke det her er en inn akkurat. Hei! Ok, så han selger ting for gull. Vi har 45 gull. Sekskant har vi. Poison arrow. Det er bare greit. A log of bomb recipes. A log, selvfølgelig. Som en loggføring. Ikke som en log som er en sånn wood log. Ok. Flint. Jeg tror det er bedre at vi kjøper flint. Jeg har ikke tenkt på at man kunne trykke på pilen. Så det var jo dumt av meg. 3 seconds, then boom. vi har råd til dem her også. Hva bålet koster? 7. Vi kan jo forstå litt selge ting. Vet ikke hva han eventuelt ville være interessert i. Broken Pirate Axe. Ok. Den vil jeg kanskje ha. Spiller save, faktisk. Han er ikke en Sea Collector, så vi gir han ikke den der. Skin kan vi selge. Vet ikke hva vi eventuelt kunne ha trengt det til, men Deer Antler kan du nå få. For da får vi litt mer bling, og da kan vi kjøpe et board. Sånn at vi har det liggende. Ja. Torn Wine. Ikke helt. Deer Hide. Selv. Kunne jeg sikkert fått bedre priser for det.
Strong plant fibers. Ok. 40, vi har råd til den. La oss kjøpe den, ja. Hvorfor ikke? Nå har vi masse, masse bøker som vi ikke har lest i. A dusty journal. To nearby inn, ja. Det var han vi har sett på. Cobalt recipes. Greit. Sailboat recipe. Seven hardwood logs, four cloth swatches. Okay. Log of bomb. Great. Buff beard har vi sett. Den har vi sett. Den har vi ikke sett. I heard Petey say that the other day that he heard rumors of a jungle way out to sea. According to him, these jungles can only be found in the deepest part of the ocean, containing all kinds of mysteries and dangers. I'd like to go out and find one, but don't know the exact place to look. Petey told me that the innkeeper may know the location of such island for a price. I'll be heading to speak with him soon and perhaps make my trek into the jungle. More land. Okay. Så ja. Vet ikke, skal vi... Jeg vet ikke helt hva vi skal gjøre. Skal vi prøve å fære til 7-7? Og se hva vi finner. Det blir å ta ganske lang tid, eneste. Kan hende at jeg går lei for da. Men vi får se. Kanskje ser vi noe kult på veien dit. Hvem vet. Kanskje ser vi absolutt ingenting. Det er litt det der. Jeg liker det spillet her, men jeg føler det mangler et eller annet. Det kunne vært noe kvaler og sånn, kanskje. Jeg tror vi må litt mer den veien for å få til 7-7, for vi har fått til 2 på nord. Og vest hadde vi 2 på i stad. Så tror jeg hvis vi feirer sånn cirka sånn, ja, kanskje. Jeg kan ta med litt ljus mens vi tenkte å si kjøre båt, men... Åh, herlighet. Kan ikke se borte det eneste øyeblikk, tydeligvis. Plutselig er vi på feil vei. Jeg har ikke lyst til å krasje, liksom. Tror man kunne ha hatt et bål på båten? Nei, tror kanskje ikke det. Jeg tror det er en dårlig idé. Jeg kunne faktisk bruke A og D. Men jeg likte det igjen. Ah, det var godt. Kan vi se da? En vest, en nord. Nå får jeg ikke lov til å trykke på den her igjen. Ok, greit. For her, det var vel det vi var og drapp pirater, om jeg husker rett. Så hvis vi får denne veien, sakte men sikkert, så kommer vi forhåpentligvis dit vi skal. Heldighet, det har vært mørkt nå. Jeg er litt bekymret. Tenk om vi plutselig bare krasjer i øy. Jeg er litt redd. 8, 2 vest, 1 nord. Vent, vi må den veien, må vi ikke det? Det må vi vel. Eller? Åh, jeg hater sånn å fære mot vest og... Ja. 2 vest, 1 nord. Vi får se.
Kanskje finner vi aldri fram igjen. Nei da, vi på rett vei. To vest og to nord, så det. Åh, oh, det god. Så, hva dere har til plan for helga da? Jeg skal være med på Loppis. Forhåpentligvis få tak i noe mer bøker. Ellers skal jeg i bursdag. Det blir jo koselig. Jeg tror jeg skal få til å stream på lørdagen da. Hvis ikke Loppisen stjæl alle energien min, men jeg tror det går bra. Jeg var med i fjor også, og det var veldig koselig. Bare gå rundt og snakke med folk og selge masse ting til en billig peng. Så det er jo koselig. Det var en fin måte å bli kjent med folk på, så hvorfor ikke? Tre vest. Eller en nord, tenkte jeg å si to nord. Det tar ennå ganske lang tid. Så det er jo så. Jeg må gå etter kveldsmat ganske snart, egentlig. Med tanke på at jeg bør legge meg klokka 10, egentlig. I går var jeg flink å la meg tidlig, da. Da la jeg meg i 5-tida, så jeg fikk nok søvn i går, for å si det sånn. Og i natt også, for så vidt. Utrolig nok så sovnet jeg. Jeg sovnet i 5-tida. Og så våkna jeg i 12-tida, og bare, å, søren, det er bare å legge seg igjen, liksom. Og så lå jeg der og hørte på en podcast, og bare tenkte, ok, kanskje blir jeg ikke å få til å søve i natt. Og så sovnet jeg. Og når jeg våkna i 6-tida, da, så var jeg enda trøtt. Jeg hadde enda lyst til å søve mer. Så det var jo fint. Ikke egentlig. Så i dag så har jeg gått og vært trøtt i hele dag, sikkert for at jeg har søvd alt for masse. Og, ja, jeg vet ikke. Vi får se. Jeg tror jeg kanskje skal klare å legge meg i tid-tida, faktisk. Det er bare det at det er det der at jeg har så mye jeg har lyst til å gjøre. Og da er det ganske kjedelig å liksom skal søve. Og være fornuftig, og så stige opp tidlig. Og far på SFO. Tedro skal ha en tur til hytta i helga. Det blir jo koselig. Jeg skulle ha lykt å være på hytta. Ok, 5 vest og 3 nord. Så nå begynner vi å nærme oss i alle fall vestrett. Jeg ser også det er ei øy rett der borte, og ei øy der. Men jeg tror ikke det er den øya vi skal til. For jeg tror vi må litt mer borti der, egentlig. Det er bare at jeg tenker at vi møter på vest. Altså at vi har 7 vest, og da kan vi snu sånn at vi har vi kjører mot nord. Hør også, musikk! Sånn episk musikk. Kanskje er det noen monster bak oss. Jeg måtte se. Jeg ble litt bekymret. Plutselig kommer det et gigantisk piratskip eller noe sånt, og bare båten vår styrer opp litt selv. Men det er jo for så vidt denne veien vi skal, da, så det er ikke så farlig. Egentlig. Bare at vi ikke krasjer med det øya der. Men jeg tror hvis vi kjører sånn, så er vi greit. Hvis ikke, så krasjer vi. Det kan vi også gjøre. Men jeg satser på at det ikke skjer. Der var den episke musikken borte. 5 vest, 4 nord. Sakte, men sikkert, så nærmer vi oss. Jeg husker ikke en gang helt egentlig hva vi så etter. Nei, det var det kartet. Sea Collector, det var det. Ok, hvor er alle dager vi nå? 5 og 4. Det er et bål der oppe. Er det pirater?
Eller det noen som kan være interessant for oss? La oss prøve å fære såpass snart at vi får til å se. Hvem det for noen som har liksom et lite bål der oppe. Jeg ser bare at det et bål. Så det noe så. Det ikke noe fast travel i det spillet her da. Så egentlig skulle jeg ordne så jeg hadde noen sånn her episk musikk eller noe sånn. Så jeg kunne hatt på i bakgrunnen. Men jeg har ikke kommet så langt ennå med min streamekarriere, tenkte jeg å si. Jeg har i alle fall fått tak i mikrofonstativ som ikke trenger å stå liksom rett ved siden av meg. Så det jo greit. Jeg må bare få satt det ihop skikkelig og skjønt meg på det, egentlig. Er det der pirater? For jeg ser det står en fyr at den bor der. Fire vest, fem nord. Der bortpå er det også et bål. Jeg tipper jo egentlig den pirat. Tanke på at det ikke er noe hus eller noe sånt. Men den ser så ensom ut. Skal vi gå og se? Tror det. Og med tanke på hvor ensom han så ut, så er det kanskje snilt av oss å fære å drepe han. La oss save først da, kanskje. Sånn i tilfelle det er en skikkelig hardbar fyr. Jeg tror det er en pirat. Han veiver jo... Det er ikke en pirat. Hi. Island treasure hunter. He looks at you with a blank stare, saying nothing. The nimble knickers. Oh yes, a traveler with a need for new pantaloons. I got just the thing for you, but hold your horses. These knickers aren't just giveaway knickers. No, no. They are my pride and joy. I'll tell you that. I tell you what, if you search this island, you'll likely find some buried treasure. I've been searching myself, but can't seem to find it. Maybe you'll have better luck. Find the treasure, bring it to me, and I'll don you a new pair of breeches. Var det det, altså? Ok, men da trenger vi sikkert en spade, tror dere ikke det? Se. Jeg baler mye, beklager. Og det var ikke flint. Søren, vi trenger vel kanskje... Hva har vi trengt for å ordne en spade? Hardstone, hardwood. Ok, hardstone, hardwood, shovel. Det så ikke helt ut som en bra spade, men det er for dugg. Der er den, på 9 da. De skal være ganske vanskelig. Er det her, tror jeg? De skal være ganske vanskelig å finne, tenkte jeg å si. Men... Eller med at jeg kommer fra Sandvika, bare jeg kanskje sagt hytten, men jeg sier hytta. Ja, det går litt for det samme. Jeg sa nettopp harbar, og det er ikke et ord jeg vanligvis bruker. Hva er det som lyser der? Så ut som en fancy... You have treated me right, and I'll try act in kindness. Here are my old knickers. Takk, takk. Jeg fikk et par bukser.
Oh my god. Var det enda vakrere? Jeg har veldig lyst til å se på det steinen her. Fordi den ser veldig fancy ut. Moonrock. Vet ikke om pickaxen min funker på den. Jo. Det ser ut som det en der bortpå. Ok, så båten vår her, så da skal vi videre. Vi skal forbi det bortpå faktisk. Her også en flytende. Nei, den har faktisk stenger. Greit. Da skal jeg ikke klage. La oss plassere vår flotte, flotte båt. Come on! Jeg tror ikke feil knapp. Skal ikke klage på spillet når det er jeg som gjør feil, kanskje. Jeg kan også stå sånn her. Det er jo veldig greit. Aliens! Uff. Det minner meg bare om Fallout. Når jeg bare spilte og skulle gjøre noen sånne her små quests og ordne opp i inventoret mitt, og så plutselig så ser jeg en UFO som bare... Ja. Da måtte jeg begynne å spille inn, da. Det lyset der, jeg tror det er fra et bål, men det ser litt sånn mystisk ut. Så jeg vet ikke om vi skal få undersøke det bare for å være på sikre siden. Men jeg tipper kanskje at det er et bål. Og at vi sikkert... Vi ser. Nå. Der, ok. Jeg trykte på F1 og da forsvant alt, skjønner du? Ok. En skatt her. Det en der bortpå. Jeg vet ikke hva jeg kan bruke det munnrock-greia, men... Erma, hallo! Velkommen! Men jeg vil tro at vi kan sikkert bruke det til et eller annet fancy, for det ser fancy ut. Vet ikke hvorfor jeg tar frem sverdet mitt, jeg skal bare snakke med han her. Not my problem. Look like a fine sailor, maybe you can help me out, did you know that there is a buried treasure somewhere on this island? Ja, jeg har allerede funnet den. Vær så god, thank you for your effort, I grant you a ship log. Use it to measure the speed of your craft. Ok. Thank you. Ok. Tok jeg skade av å hoppe? Ok. Greit. Ok, da får vi bare gå videre da. Jeg tror det her blir rett vei. Spørsmålstegn, spørsmålstegn. Retningssans har jeg enda ikke fått utdelt. Jeg håper at etter hvert noen gir det til meg. Vi er nok på nord, faktisk. Så jeg lurer på om vi skal rette opp den veien. Det blir litt for mye. Sånn. Jeg synes det her er litt vanskelig. Vi er det her rett nå. Det er ikke peiling. Ok, så 3 vest og 7 nord. Var det 7-7 eller 6-6? Ok, greit. Vest var 4 i sted, var det ikke det? Tror du det? Vi får se hvordan det her går. Kanskje jeg gir opp etter hvert.
Fire vest, sju nord. For det har vært veldig greit å veste hvor... Eller møtt på i alle fall han er fyren, som han kan gi ting til. Ok, jeg tror vi på villspor egentlig, for vi kom derifra. Kan hende at vi må litt mer sjøen. 4-7 ennå. De er også ganske store, dere gryddene. Så det liksom tar litt tid før man faktisk vet om man på rett vei eller ikke. Spesielt om man har en skikkelig treg båt. Så det jo fint. 4-7 ennå. Jeg vet ikke helt hva jeg skal spise til kveldsmat da. Jeg har ikke helt bestemt meg. Jeg har brownies i kjøleskapet, men jeg tror ikke jeg skal spise brownies til kvelds. Ok, 5 vest, 7 nord. Jeg tror faktisk vi på rett vei. Hva i alle dager? Hvordan kan jeg ha klart å gjort noe rett? Når det kommer til retning. Jeg vet ikke. Det er i så fall et under... Kommer vi oss frem dit vi skal før streamen slutter, så ja, det et under, rett og slett. Uff. Jeg 6 nord. Sånn da. Er det rett? Litt mer. Nei, men vi var jo ikke... Jeg vet det litt sant ikke nå. For det tror jeg blir feil for å fikse opp den nord. Jeg vet ikke, vi prøver å fære litt i denne retningen. Ser vi hva som skjer. Kanskje finner vi ikke det vi skal, kanskje finner vi noe helt annet. Vi får se. Ja. For det har vært enklere å faktisk ha et kompass. Men jeg skjønner jo at det er mer logisk med en sånn sekskant. Med tanke på at det her er ikke akkurat nå tid til spillet her. Det med pirater og greier. Nå er det 5. Ok, vent litt. Så vi kom derifra. Selv om båten vår nå har snudd seg helt rundt. For vest er jeg ganske sikker er den veien. Nord, sør, øst, vest. Så da er nord den veien. Rur det, men vi var jo ikke i den retningen i stad, tror jeg ikke. Og det det som liksom forvirrer meg litt. Hvor kommer sola opp da? For nå, sola kommer vel opp i vest, gjør den ikke da? Jeg tror den kommer opp her. Så jeg tror vi kjører mot vest nå. Spørsmålstegn. Lykke til, Tedro. Sola går opp i øst. Kanskje... Jeg var veldig imponert over meg selv, og så gikk det plutselig skjeis. Og nå føler jeg liksom bare må styre i denne retningen og se hva som skjer. Selv om jeg tror jeg kanskje er feil mot øst.
Vi får se. Nå begynner den triste musikken å komme. Det var bare et par plingelyder, og så slutta det egentlig. Tenkte å si, var det den øya vi var på i stad? Det ligner veldig. Jeg tror vi har gått... tror vi har gått i ring. Hvis det er et bål på den der også, så har vi gått i ring. Det er i så fall kjempefløyt. Ok, det er ikke noe der. 4 vest og 5 nord. Det har bare gått nedover nå. Men det er der øst... Så nord her borte. Og da bare nordvest var der. Spørsmålstegn. Vet ikke. Jeg har ikke lyst til å fære og møte på han der. Jeg er ganske flau over... mine navigasjørs... opplegg, tenkte jeg å si, men det er ikke rett ord. Navigeringsevne. Kan jeg si det? Sikkert. Vet ikke. Faren min driver til og med på sånn her. Liksom, på jobben sin. Mens jeg bare tuller rundt. Ok, så nå har vi kommet til 6 nord. Så jeg er ganske sikker på at nord er den der retningen nå, da. Og da er vest den veien. Ettersom sola går opp i øst. Jeg tok faktisk og googlet det, og... Så, ja. For jeg følte at det kun var feil, og så var det feil også, så... Skal vi se da. 4 vest, 7 nord. Så da er vi nok nord. Det øya der så litt kul ut. Da tror jeg vi retter opp litt sånn. For da tror jeg vi er på vei mot vest nå. Satser på det. Og finner vi ikke det vi skal snart, så gir jeg opp. For jeg begynner å bli lei. Og sulten, og gretten, og klar, og lyst til å søve. Og det er faktisk bare en time der jeg bør søve. Og vet ikke, får dere sånne følelser av og til at dere blir stresset når dere ser på klokka og bare, å nei, nå er det så lang tid til jeg skal søve. For sånn får jeg det. Jeg vet ikke hvorfor. Men jeg tror vi er på rett vei nå da. For nå er vi på 5 vest og 7 nord. Det er litt enklere når det er dag, fordi at da kan jeg se på øynene, og liksom, ja, og sola. Hjelp også. Sola og Google og Tedro. Hjelp. Så det er jo bra. Det er bra at dere passer på meg. For jeg gjør det ikke selv. Jeg er jo 5 og 7 her. Der poppet inn masse skog. Det blir sikkert skog på den der også snart. Jeg vet ikke, jeg tror det er, altså det er litt forskjellige øyer i det spillet her, men jeg tror ikke det er en sånn veldig stor variasjon. For de har jo snakket om jungel, og så har vi liksom vært i sånn her, sånn vanlig skog. Vi har vært på en hvor det var bare sand. Men jeg vet ikke, jeg tror ikke man kan finne snøbioma for eksempel. Kan ikke huske å ha sett det i alle fall. Men jeg kan ta feil. 6, 6. Kan det hende at det er det øyet her? Jeg mistenker kanskje så. Spam-klikke. Er det den? Jeg har lyst til at det skal være den. Jeg
Jeg tror det den, for det i alle fall rett vei. Nå vi på 7 nord. Det må være den. Kan ikke være noe annet. Jeg ser også et lys inni der. Forhåpentligvis er det han og ikke masse pirater. Eller hun, for så vidt. Jeg vet ikke. Men jeg tror alle karakterene jeg spiller her egentlig er mannfolk. Kan ikke huske å ha sett noen damer, egentlig. Jeg tenker meg om. Men det er jo litt trist. Vi liker jo piratdamer. Se her, 7-7! Hellighet, vi kom fram! Gode noen! Jeg har hørt masse lyder. Så ble det lyder utenfor her også. Ta fram sverdet i tilfelle. Hell. Det var en sopp. Ok. Hei! Du var søt! Jeg kan kjøpe ting av han. Hvor masse gull har du da, mister? Ancient text. A diary belonging to a treasure hunter by the name of... By the name of Balan. Feathered gloves. En båt! 35 gull, det kan jo ikke stemme. Nei, det er piratmynta. Vi har en piratmynt. Ok, greit. Sword of the Trials. Hva det er da? Shiplog. A set of tools. Measure speed. Ah, sant det. Huntsman. Key. Jeg vil egentlig ha det meste. Ok, vi trenger... Han tar bare imot sånn fancy-smancy greier. Så det var jo litt nedtur for blakke meg. Vi trenger fjær for å kunne kjøpe ting av han. Søren. Jeg tror ikke vi kan drepe han heller, dessverre. Selv om det har vært greit. Det er veldig masse sopp her, da. Så turen var jo ikke helt forgjeves. Og så fikk jeg vist dere at jeg faktisk kan og brenge ting ut ifra sola og sekskanter. Og jeg rota meg ikke bort i hele tatt. Jeg lover. En plante. Der vi finner masse lut. Ikke så mye fancy lut, kanskje, men... noe lut, man sett. Det er koselig. Ut da. Men ja, han var jo ganske kul da, i det minste. Han var litt annerledes. Først så trodde jeg at han... Ettersom han var så lys, så tenkte jeg, er han noen sånne benskrangler, eller noe sånt, liksom? Er han noen monster? Bør jeg være redd, liksom? Men nei da. Han hadde bare rustning på seg. Og det som lå på bakken, det var en sopp. Jeg tenkte han den meste armen sin her, eller noe sånt der, så. Sånn kan det gå. Uff. Men ja, jeg tror jeg kanskje avslutter her. Jeg synes det spillet her er koselig, men det er kanskje artigere. Det er en feskefyr her. Jeg må nesten snakke med han først. Hei. Adventure lootbox. Jeg har ikke råd til den i hele tatt. Um.
Oh, hvis jeg tar spørsmålstegn på dem, så kan jeg snakke med dem. Ask for fishing pole. 30 gull for en fishing pole. De er kanskje verdt det. Ikke det? Jeg ble enig med Sola. Jeg kom frem. Jeg kjøpte meg jo en fishing pole. Sea Fisher Guild, bla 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 bla. Jeg tror ikke, ja. Baiting the boss her. Entry added. Jeg orker ikke å lese det her, fordi at jeg skal straks avslutte. Men jeg må bort til her andre fyren og trykke på spørsmålstegn, hvis det var noe. Fordi det har ikke jeg skjønt at hvis man trykker der, så kanskje man får questa. Fordi at man kan snakke mer med dem. Og jeg har i alle fall lyst til å se om han har noe quest. Eventuelt hva man må gjøre for han. Der det en sopp. Jeg trenger mer sopp. Jeg vet ikke helt hva de gjør, men det er den første øya jeg har funnet sopp på, så jeg tenker det er lurt å ta dem. For de er ikke på hver øy i alle fall. Det er jo fint. Se her, Tedro. Du så han kanskje ikke i sted. Men her er han vi leter etter. Men han vil bare ha fancy mynta. Men her er et spørsmålstegn. Got anything useful? Speak to sea collector item lore. Ancient coins, pirate tokens. Ok, så det her er liksom mer informasjon om det du kan samle. Do you have some items you like to trade? I always look at for rare items. If you find any, bring them to me. And we'll see if I can trade you something valuable for them. Ok, det var ikke så veldig hjelpsomt. Jeg kan få 6 gull for den der. Ikke så verdifullt. Jeg har veldig lyst til å beholde den her, så jeg husker på å prøve å finne et inn. De er bare verdt 7. Så jeg har egentlig ikke noe som kan gi meg noe annet enn litt gull. Og det er jo litt kjedelig. Den kan gi meg en gull, liksom, men det kan være greit å ha, så jeg husker hvor jeg er. Tror du ikke det? Eller hvor jeg skal, hvis jeg skal hit igjen. Nei. Hvis jeg får 35 pirate coins, da, så kan jeg få The Royal Maiden. Den ser jo ganske fancy ut i alle fall. Men, ja, det er forbi en annen gang. Sukk. Når jeg er rik etter å ha drept masse pirater. Det er noe bål bortpå der. Så kan hende pirater der, for alt jeg vet. Men det finner vi ikke ut i dag. For nå er det 3 kvarter. Det jeg skal se. Oh my god, kanskje jeg får tak i den der. Tree fruit! Oh my god. Jeg fant en frukt i et tre. Det er jo supert. Nå fikk jeg en ny mening med livet. Finner jeg mer frukt i treene? Nei. Ser ikke sånn ut. Jo, jeg ser et eple, men det er alt for høyt oppe. Skal prøve å skyte ned. Jeg har faktisk pile. Ok, så når jeg er ganske nært, så er det faktisk ganske greit å skyte. Greit å veste. Så ja. Jeg skjøt bort en av pilene mine da. Der. Quit. Jep. Ja, jeg håper dere likte Salt. Det var veldig tilfeldig hva jeg skulle spille i dag. Det måtte være noe som gikk raskt og last ned, og da fant jeg ut, ja, Salt. Jeg har ikke prøvd på noen stream noen gang, jeg har ikke laget noen videoer fra det, og det er faktisk ganske gøy. Det er ulike quests man kan gjøre, og masse forskjellig loot, og man kan bli sterkere og sterkere.
Og med kompiser så det ganske greit. Og så kan man få store skip etter hvert, og da kan du jo pimpe dem opp. Og jeg tror også du fær litt raskere med de store båtene i forhold til det lille raften jeg var på. Så det er jo fint. Så får jeg bare si takk for at dere var med og så på og snakket med meg. Og takk for dere som ser på det her på YouTube, når det en gang kommer ut på YouTube. Og så snakkes vi i neste stream. Ha det bra!